Den første reportasjen vi skal vise dere her i denne serien, den har et tilsnitt av teater. Og litt trollsk og teateralsk er det jo også i gruvene på Blåfarverkene her i Modum. Vi var 20 over derbydistansen 2600 meter. Per, du lyver! Nei, jeg gjør ei! Ja, den husker jeg veldig, veldig godt, den reportasjen der. Og jeg lurte fælt på når jeg kjørte oppover til Reinsvoll den gangen som vi skulle lage denne reportasjen. Fotograf Anne Mengsol og jeg, hun var jo med meg på veldig mange av disse reportasjene. Nå i dag jobber hun for SVT i Sverige. Per, han hadde jo sagt i Trav og Galoppnytt at han kunne kjøre så fort, og det var vel kanskje ingen som trodde at han kunne kjøre så fort. Så det var da den tanken med Per og Per du lyver datt ned i huet på meg da, så da var det omgjøret å få tak i en parrykk da og litt damekostyme, og så tok vi den, og Per Johansen, han var jo med på notene med en gang, han stilte opp som skuespiller og greide seg utrolig godt, synes jeg, til å være en gårdbruker fra Toten. Tvi, så bann på det er sant! Hvorfor banne? Tvi, du trøy alt ihop! Er tøvåttan! Det er sant hvert evig ord. Hallo, Per! Ja, hei! Det fine var jo at du blei med på det med en gang, og du spilte jo med, og du var jo liksom, du var jo ordentlig med på notene. Det var bra. Ja, det er en av de høydere karrieren jeg gjorde, og det er at du var her en gang. Per, han tok dette på dialekt og liksom... Nei, jeg gjør ei, husker jeg liksom, og det der var så fin. Men spøk til side, etter å ha sett vinnerkvikken i derby-kvalifiseringen, tror vi hvert eneste ord av det Per Johansen sier. Ja, han fungerte jo veldig bra da, og gjorde et veldig fint inntrykk. Jeg synes det var viktig å få se hester i bevegelse, og hester i fart, og musikken også. Jeg brukte nok litt mye sånn svulstig musikk, altså liksom, kanskje litt for mange ganger hvor det ble veldig sånn storslagent. Men jeg er litt sånn av meg da, at jeg liker når det er veldig, litt sånn storslagent da. Rå styrke er varemerket til hestene fra stallen på Reinsvoll på Vestre Toten, der terrenget er mer vertikalt enn horisontalt. Du får veldig mye gratis når du har mye bakker. Du får mye krefter ut av hårtur, for å si. Jeg husker den som en veldig sånn kraftig, god, gammeldags kaldblodshest. Det var en sånn ordentlig sånn kjempe av en hest, på en måte. At Vinnerkvikken skulle bli en av derbyfavorittene virket for ett år siden temmelig fjernt. For omtrent et år siden i dag så gikk den rundt 1,45-1,50. Så utviklingen gått veldig fort etter det. Per Johansen eier, trener og kjører Vinnerkvikken. Det er 500 000 kroner i første premie, og da kan det vel hende at frokosten om morgenen på derbydagen ikke smaker så godt. Jeg tviler på at det blir så veldig sulten på morgenen da. Det blir vel kriblet litt mye i magen med. Det var absolutt en reportasje jeg ser tilbake på med glede, og som jeg husker veldig godt. En av de jeg husker best, tenker jeg. Men Vinnerkvikken bryr seg ikke om at han er en av favorittene. Det er rett og slett.